Hvem sin bil er dette? Det er Josef Bakay. Og hva har han gjort for å fortjene dette? Rassør, det er jeg. Botsjef. Botsjef. Hei, do we have more? Or we go inside? I don't have any more. This is the last one. No. Happy? Fantastic. Very happy. Hvor mange stickers er det? To boxes, bro. To boxes. Ja, så kom jeg. Kjøl. Bare. Kom da, kom da! Bare kom! Kom og se da. Over av! Nei, nei, for du! For du, bror, for du, bror, da! Det er bordsjefen som tar vare på deg, ikke? Ja, det er det som tar på et eller annet. Nei, vi har lagt det først. Skal du gå langt med? Hva er det blitt med? Nei, jo, jeg skal ut, jeg kjenner det kaldt, jo. Det håper jeg skal ta over. Det er litt super. Jeg er jo ute nå. Ja. Er du klar? 3, 2, 1. Surprise! Å fy, hva? Å fy! Nei! Du må bare ta en titt på den, din nye bil. Du kan run out before turning no more. Og det kommer til å ta lang tid å få bort. Vanker det bøter på gutta nå? Ja, nå skal jeg være ekstra ute til dem i dag. Ja. Eller, ikke bare i dag, men resten av året. Men der skal de få svi på. Jeg skal finne på noe, å ta igjen på. Ja, det skal du være med på, men det kommer senere. Jævlig rass. Og du har fått tatt da, 10 stykk. Hæ? Det er kaldt. Hei. Hva? Men de er jo fullt brukbar, så du kan jo ta en og så samle dem liksom på plass igjen, sånn at vi kan få brukt.